Direkte fra Beitostølen har vi fått med oss Morten Djupvik, som vi kjenner fra tidligere landslagsmiljøet i langrenn. Nå har han konvertert til skiskytting. Morten, først og fremst, hvordan trives du på Beitostølen? Det er som alltid, det er helt uavhengig av langrenn eller skiskytting. Trives veldig godt på Beitostølen. Vi har hatt fantastiske dager her, og det kommer til å bli i fortsettelsen også, bare se ut. Altså, det er vanskelig å se ut når man ser ut. Det er fantastisk. Ja, som vi hører så er Morten veldig tilfreds med å være på Beitostølen. Om han er da på skiskyting eller langrenn, så spiller det hipp som happ, fordi han vil nettopp være på snø. Og når vi snakker om snø, hvordan er snøforholdet om dagen? Du, det er fantastisk bra. I dag har jeg gått en lengre skitur enn jeg har gjort på veldig mange år rundt forbi. Jeg husker ikke hva det heter, men jeg har gått så langt at det er fantastisk. Jeg har hatt en av de fineste skiturene, tror jeg, gått noen gang akkurat i dag. Og når vi da først er inne på mange år, hva definerer du som mange år? Nei, sikkert 10 år. Jeg vet ikke, det må i hvert fall være 10 år. 10 år, da var du 10 år yngre og alldeles sprekere, men hvordan er formen din nå? Formen kunne helt sikkert vært bedre, men han kunne vært verre også. Det er jo fordelen med å kunne få reise rundt og faktisk få gått litt på ski da. Her for Beitostølen, så blir det mye form, vet du. Og med det så takker vi herifra Beitostølen, og alle sammen er strålende fornøyd med å være her oppe. Lykke til videre i vinter. Takk.